Kom i form med NRF et skreddersydd aktivitetstilbud til deg med muskel- og skjelettplager. Her vil du få treningsprogrammer, videoer og kunnskap rett på mobilen. Og kom i form med NRF for alle, og da mener jeg uansett utgangspunkt, om du aldri har trent før, om du trener litt, om du er sengeliggende, eller om du trener masse. Meld deg på for å få et aktivt liv ved hjelp av trening som medisin.